Er det mulig å bare dekke til litt? Jeg har et skjerf. Hvordan er det å leve som kvinne i dagens Norge? Å være kvinne i Norge er, i forhold til andre steder i verden, veldig lett. Har du mulighet til å bare ta litt over, på en måte, da, på grunn av TV-kanalen? Hvordan er det å leve som kvinne i dagens Norge? Å være kvinne født i Norge er å være i en privilegert situasjon. Ja, men jeg kan like å ta bort levestiften. Det er ikke noe problem. Jeg er jo feminist, og jeg er jo det ikke bare på grunn av kjønnsurettferdighet i andre land. Da fortsetter vi. Da ser du ikke meg i hvert fall. Å være kvinne i Norge er stort sett sammenlignet med andre land veldig lett. Vi har stort sett de samme rettighetene, mulighetene og pliktene som norske menn. Hva er ditt forhold til hijab? Grunnen til at jeg forsvarer det er fordi at jeg mener at kvinner skal få lov til å bestemme selv hva de skal ha på seg. Og ikke at en mann skal prakke det på deg, på en måte? Nei.